C-Train News! Bibelen sier at vi er skapt i Guds bilde, og det betyr at Gud har lagt noe ned av seg selv i oss alle sammen. Denne søndagen her starter Pastor Ruben en ny serie om gullgraver, hvor han kommer til å sette fokus på at det bor gull i oss alle, og også deg. Det er så mye gull i samfunnet vårt, i hvert enkelt menneske, og det er så viktig at vi som kirke finner hva vi brenner for, finner hva skatten i oss selv, sånn at vi kan begynne å se gull i andre mennesker, og også i samfunnet, og de vi jobber sammen med, vennene våre, sånn at vi kan være med og utvikle folk til å nå ut til det ytterste potensialet. Ser du C3 som din kirke og ditt hjem, så vær så god og gå og bare bli en del av gjengen her og delta på det du ønsker. Vi har så mye vi ønsker å gjøre og bli bedre på hver søndag, og det er veldig morsomt å ha med en til. Så velkommen! Vi tror at kirken er mye mer enn et søndagsmøte. Derfor ønsker vi at vår kirke skal være en hverdagskirke hvor folk møtes i hjemmene eller på ulike arenaer der hvor folk trives og møtes. Det var bra. Det er alltid gøy å være flere igjen, er det ikke? Ja, det er det. Og vi har connect-grupper der vi kan komme sammen. Ja, kanskje man har forskjellige interesser, eller om man vil bare komme sammen for det sosiale. Så da er connect-grupper en veldig fin ting å starte med. Vi tror at kirken bygges mer enn bare søndagsmøter. Vi tror at som den første kristne holdt seg sammen daglig og kom sammen i hjemmene, og derfor er connect-gruppen noe som vi ønsker skal være en pulserende faktor i vår kirke. Vi er en hverdagskirke der vi vil bygge relasjoner og bli godt kjent med hverandre, så bare kom og start, eller start en connect-gruppe, eller join dem. Og hvordan du kan starte eller bli medlem av en connect-gruppe, så kan du også henvise deg til infostanden etter møtet i vestibulen vår. Ønsker du å bruke dine ressurser og det Gud har lagt ned i livet til å tjene Gud gjennom hans kirke, så er vi absolutt åpne for det. Du kan finne ut hvordan du kan engasjere deg i kirken ved å se på våre connect-kort, eller snakke med oss. Det er alltid fint å komme sammen og oppmuntre hverandre og stå sammen i bønn, så annenhver onsdag så har vi bønnemøter på Bless sine lokaler. Hver festsøndag er både for små og store. Og store. Så alle er velkommen. Ha en fantastisk søndag!